Vi ska nå presentere den digitale tvilling proof of concepten som jeg har gjort. Vi har bygd en terrengmodell ved bruk av høydedata fra kartverket og dybdedata fra kartverket. Dataen kommer inn som geotiffer fra høydedata.no og dybdedata.no. Det problemet vi har hatt med det har vært at det er forskjellige referansesystemer mellom systemet som vi bruker, nemlig cesium, og dataen fra kartverket. Kartverket sin data er på NM2000 høyder, mens cesium bruker VGS84. Så vi har da brukt verktøy som heter GDAL og PROI for å konvertere disse høydene til de korrekte referansesystemene før vi har lastet geotiffene opp til det som heter cesium ion for å generere en quantized mesh av de geotiffene som er det som vises på klientene. Som vi kan se, så er et lite issue det at oppløsningen er relativt lav på dybdedataen. Av sikkerhetsgrunner så har vi ikke tilgang på mer enn 50 meters oppløsning. Så hvis man ser på høydekurven på dybdedataen da, så er det ganske ujevnt, det går mye opp og ned, selv om høydekurven i teorien skal være helt straight. På høydedataen så er problemet mye mindre, for det er over 1 meters oppløsning. Så kan vi vise fram en BIM-modell av Oslo Opera. Denne modellen var opprinnelig på et format som heter for IFC. Dessverre så er ikke Terja i stand til å åpne IFC-modeller, selv om det finnes noen planer om at det skal kanskje gå an i fremtiden, så er ikke det noe som finnes nå. Måten vi har klart å få denne modellen inn i klienten på, er ved å bruke Blender for å konvertere det til GLTF. Og så har vi lastet opp GLTF-filen til cesium ion. Der det gjøres om til 3D-tals. Når det er blitt gjort om til 3D-tals, så kan det streames inn i klienten. 3D-tals er også et ganske egnet format for å streame 3D-data over nettet. Vi har også en versjon der vi har kuttet bort alt fra bygningen, som ligger mer enn 22 meter fra grunnoverflata, som vi kan se her. Merk at dette er ganske begrenset her og nå. Man er nødt til å spesifisere hvordan bygningen skal splittes opp på forhånd. Man kan ikke dynamisk gjøre det i kjøretid. Så i praksis så er ikke dette egentlig en sterkere funksjonalitet enn når man hadde bare hatt to individuelle datasett på forhånd som man begge lastet opp i klienten. Jeg kan vise frem et 4-datasett vi har av Akerselva. Prosessen begynte ved å hente koordinater fra Elvis. Du kan jo fortelle om det, Christian. Ja, det er så simpelt som at vi henter data fra NVE sin nettside, fra det som heter Elvis, da, det datasettet. Så konverterte vi de dataene da, om til en liste med koordinater som vi har bygd ut et polygon fra. Ja, ved å bruke et Python-bibliotek som heter for Shapely. Basically da, så du begynner med en linje med koordinater, og så lager man en buffer rundt det. Så hvis vi tar på en setting som heter for ja, nå er vi på Terrain Hides Underground Features. Hvis vi tar av den, så kan vi se at bufferen er egentlig mye større. Men på grunn av hvor det ligger høyden i terrenget, så kan man kun se det på den på en måte riktige områden. Det skal sies at denne framgangsmåten er ganske begrenset i funksjonalitet. Altså for det første da, så har vi kun en målestasjon fra NVE, som faktisk gir vannstand da. Som vi sier at i dette tilfellet, så har vi samme vannstandsnivået for hele elva.
Det er åpenbart ikke realistisk, fordi du har et annet vannivå. Hvis elva står stille et sted, hvis du for eksempel har et fossefall. Også måten polygonene er bygd på eller ikke ideelt. Vi kan se at en del steder så bryter teknikken sammen. Altså akkurat det her er sannsynligvis ting vi kunne klart å forbedre med en del mer tid, men det er ikke så lett fordi slik elva nå er i terrenget nå, så ligger den ikke jevnt. Den går litt opp og ned og så videre. Så for å lage en mer realistisk fremstilling i elva, så måtte vi hatt, altså for det første måtte vi ha dybdedata av elva. Her og nå så er jo elva i terrenget, så er det kun en flate, som vil si at vi klarer ikke å modellere vannstand som er lavere enn hvor denne flata ligger i terrenget. For det andre, hvis vi skulle hatt en realistisk vannstand i elva, så måtte vi ha hatt mer kraftige virkemidler, for eksempel fysikk og simulering og så videre, og det er ikke ting som er mulig å få til i Terja nå. I hvert fall ikke uten å utvide rammeverket med mye funksjonalitet som ikke finnes her og nå. Ja. Vi har også et par datasett som er 2D-baserte, som for eksempel dette datasettet her viser de opprinnelige koordinatene vi fikk ut fra Elvis da. Og visualiseringen av endring i vannstand skjer med at vi endrer tykkelsen og fargen på linja etter hvert som vannstanden endrer seg. Ja. Så det er åpenbart ikke en realistisk fremstilling av hvor bred elva er, men allikevel, det kan være en nyttig visualisering da. Ja, det er mer som en demo av hvordan vi visualiserer 2D-data. Så har vi også hentet ut vi henter data ut fra ruter angående kollektivtrafikken i Oslo. Hvert punkt her for eksempel representerer enten trikken eller en buss eller lignende. Så vi kan si at det punktet jeg holder på nå, for eksempel, er linje 21. Og da kan vi se hvor den ligger her og nå, da. Ja. Et problem med denne fremstillingen er at vi akkurat nå kun oppdaterer posisjonen hvert minutt. Så det er litt vanskelig å holde styr på bussene, for at de kan bevege seg ganske varierende på ett minutt, da. Det problemet vi har der er rett og slett at det er begrenset hvor mye vi kan hente ut fra en tur.